Jeg bare vil at alt skal være akkurat som nå, og aldri forandre seg. Enig. Å, ja. Hvordan ser fremtiden ut, Granat? Blir det akkurat sånn som dette for alltid? Nei. Ja. Perfekt. Vi må vekk. Hei! For en elendig parkering! La meg ta en titt på gjengen. Du må være ametyst. Du må være granat. Og rosa diamantsperle. Så hun tok med seg dere. Ja, det er jo helt topp. Det er ikke mulig. Jo, det er det. Det er det. Jeg har fått ny stil og et par nye leker som skal sette en stopper for denne lykkelige slutten. En gang for alle! Så, dette må være en misforståelse. Kanskje du ikke har hørt det, men jeg har etablert fred over hele... Ja, jeg vet det. Jeg har hørt den lille meldingen din til universet. I luft! Jeg bare elsker den delen der rosa diamant tilbringer alle sine dager på denne tapere planeten med en gjeng med tapere!